Hei, da har vi kommet til i dag 8.3.2021, og da skal jeg lese Tarot og Love Line for Pisces. 8.3.2021. Pisces har 100% Omao Love Line med Capricorn, 92% med Sagittarius, Cancer 69%, Libra 46%. Og så ser jeg nå 13.3.2021, at det blir et møte med øyesyn. Og det blir mest for Capricornen for 58 år fremover med kjærlighet for Piskesen. De korta jeg fikk for 8.3.2021 i dag var Gratitude, Divine Guidance, Mother Mary og Prosperity. Det sterkeste var da gratitude. Som da jeg ser at noe med en prest. Noe med paven. Så jeg ser et land som tar imot medisiner da, som de får fra prest paven. Og det er da ved Algeri. Ja, det var da sterkeste kortet i dag, gratitude. Divine guidance. Så er det da veldig mye med spiseforstyrrelse. Og at de takker nei og har forstyrrelser og depresjon. Mother Mary. Det er noen i Norge som da ville ta vare på barn da, og så adoptere. Og ta vare på. Og det er noen mørkere barn og mulatter og mixet. Noen ved Oslo-området. Så har vi da prosperity. Ja, der er det noen som er veldig lei seg av barna, som har noe å si. Og så er det en del av dem som ikke skjønner så mye, som er glad i at de får være ute da, og så leke. Selv om det er stengt, ja.